Hei og velkommen til KTV-nyhetene. Snøen skaper store problemer på veiene, men kan også være til bry for havmiljøet. Det har vekket store reaksjoner etter at skitten snø har blitt dumpet i elven Otra. Både Oslo og Drammen kommune har opplevd svært høye nivåer av miljøgifter som følge av at de kommunale brøytemannskapene har dumpet snø i havet. I Kristiansand bedriver kommunen samme praksis. Mesteparten går vel rett i sjøen, vil jeg tro. Det er kommunen som styrer det gjennom de leier inn til å brøyte snøen, og også ingeniørvesenet som kjører rundt og dumper snøen. Men det meste går antagelig rett i sjøen. Førsteamanuensis i miljø og kjemi ved Universitetet i Agder, Dag Olav Andersen, mener den nåværende metoden er forsvarlig med hensyn til miljøet. Det er altså bedre utskifting i dette området enn i Oslo-Drammen-området, som gjør at vi kan tillate oss å gjøre det her. Konsekvensene av snødumpingen i Kristiansand er altså angivelig harmløst. Men den konkrete vitenskapelige dokumentasjonen, basert på lokale undersøkelser, uteblir. Tirsdag brant Hønefoss kirke ned til grunnen. Den hadde ikke brannvarsler, men det har derimot de fleste kirkene i Kristiansand. Vi har sprinkleranlegg. Og så har vi alarm som går rett, selvfølgelig, til brannvakta. I Randesund kirke er de godt rustet mot en eventuell brann. Til tross for flere likheter med den nedbrente kirken, ser de ikke noen grunn til å innføre ekstra tiltak. Jeg kan nesten ikke skjønne hva det skulle være, når vi er sikre på den måten som vi er. Brannvesenet kan også melde om at kirken i byen er godt forberedt dersom en brann skulle bryte ut. I Kristiansand så er de rimelig godt dekka med tanke på varsling og sånt nå, i forhold til å sikre at de menneskene som oppholder seg der skal komme tidlig ut og videreformidle et varsel, slik at det kommer en reaksjon fra det kommunale brannvesenet. Med tett samarbeid og gode rutiner blir utfordringene lokalt tilsynelatende lettere å håndtere. Selv om avstanden er stor, betyr ikke det nødvendigvis at tapet føles mindre. Det er selvfølgelig sørgelig, tragisk. En så gammel, vakker kirke. Vi har jo bare sett den utvendig på TV. Og syns synd på de som arbeider i kirken. Vi syns synd på folk i Hønefoss. Og vi er oppriktig lei oss. Holocaust-dagen ble onsdag markert på Phoenix kino. Over 600 elever fra 9. trinn i Kristiansand hadde møtt opp for å minnes grusomhetene som jødene ble utsatt for under 2. verdenskrig. De liker å drepe. De frydes ved jammer. De ønsker å se hvor verden flammer. Holocaust-markeringen i Kristiansand, som er den største av sitt slag i Norge, var den perfekte anledningen til å ta opp temaer som etnisk rensing og rasisme. Det er jo en veldig flott anledning til å snakke med unge mennesker om ting som er utrolig viktige. Vi tror at dette, fordi det ligger langt unna i tid og langt unna i geografi, at vi har en egen vaksine i oss for ikke å bli en del av denne type muligheter. Malin og Kristina sier at markeringen var lærerik, og mener det er et viktig tema å minnes. Jeg har lært mye mer om nazismen og om holocaust, minnesmerket, hvorfor vi på en måte feirer det. Og hva vi egentlig minnes da, på en måte. Ja, hva som skjedde. Så det er liksom sånn for å minnes og tenke over at det faktisk har skjedd, og at det kan skje igjen. Så det er viktig å være litt obs på det som har skjedd, og tenke på det fremover. Tilgi dem ikke. De vet hva de gjør. Den etiske rollen blir fort tilsidesatt, også i media. Dette ble hevdet da Filosofikaféen ble arrangert tirsdag på Kikk. Her sto etikk i hverdagen på kveldens agenda. Stor i kjeften og rask og spring, som han sier nordpå. det her er et av de vanskeligste spørsmålene innenfor etikken. God stemning og etiske spørsmål gikk hånd i hånd på kveldens filosofikafé. Kritikk av medienes etiske vurderinger var et av tema som ble diskutert. Jeg tror også det jaget etter å selge aviser og det å være viktig
for eksempel nyhetsbransjen, gjør at man er villig til å gå akkord med standarder som man ellers ikke ville være villig til å gå på akkord med. Det de kritiserer er blant annet den økende kommersialiseringen i media, og mangel på vilje til å løfte blikket og se saken i et større perspektiv. En kan ikke bare se på hva folk hva en tror folk vil ha eller ønsker, men også se litt på hva folk så å si bør. Han kan ikke være litt oppdragende. Nå står jeg her med høgskolelektor i journalistikk, Audun Stølås. Og Stølås, dette temaet her er jo veldig vidt. Men kan du ta et eksempel i medietikken som vi bør diskutere? Det er jo dette forholdet mellom den offentlige informasjonen og det som er det private. Et eksempel siste uke var jo denne tragiske helikopterulykken i Horten, der tabloidavisene pluss TV 2 kjørte veldig på kjendisvenners følelser. Dagsrevyen i NRK kjørte på selve ulykken, den var viktig i seg selv. Den måtte, i all sin tragedie, den måtte belyses som en ulykke. Så her ser du veldig ulik tilnærming på hvordan man dekker slike ulykker. Takk til deg, Audun, og tilbake til studio. Takk til Sigrid Engebakken. På onsdag startet det nye konseptet Onsdagsjam på Charlies Bar. Her kunne hvem som helst møte opp og underholde med musikalske bidrag. Her slo spennende i gang den aller første Onsdagsjam. Konseptet er et samarbeid mellom Trashpop, Charlies Bar og studentene på Musikkonservatoriet ved UiA. Hvem som ønsker å spille fra starten av, når jammen åpner etter at husbanden har spilt sine par, fire, fem låter, så er det åpen scene. Står jo instrumentet her, så folk får lån. Så det er bare å gå opp og spille. Hvis du har lyst til å spille, uansett hva det er for noe, så er det bare å gå og spille. For i motsetning til andre konsertarrangementer, er tanken bak jammen at publikum skal være med og bidra til underholdningen. Veldig bra for folk som spiller musikk, en plass for å vise seg, rett og slett. Det er viktig at så mange som mulig tør å ta entre scenen, synes jeg. Og det var mange som hadde kommet der for å spille, mens noen hadde en annen grunn med sitt besøk den onsdagen. Vi har pleier her som sitter her på onsdagen og drikker litt øl. Helt til slutt skal vi ha sport. Onsdag kveld ankom Levanger håndballklubb Kristiansand til et oppgjør som kunne bli skjebnesvangert i bunnstriden mot Våg Vipers. Før denne kampen hadde hjemmelaget hele 8 tap på rad og lå på direkte nedrykksplass. Peder Langfeldts jenta i rosa måtte virkelig slå til i kveldens match for å få kontakt med lagene over nedrykksstreken. Lagets toppskårer, Ingunn Birkeland, Vestgård målet sto og putta hele 7 av 7 straffer. Men det var ikke bare fremover Vipers var solid. Et kollektivt forsvar sammen med en god målvakt i Katrine Høyland slapp trønderjentene svært sjeldent til, og det sto 12-8 til pause. Da var det takk og farvel, og Kristiansandslaget så seg aldri tilbake igjen. Sluttresultatet ble hele 26-20. Vi spilte bedre håndball enn vi. Vi var veldig gode forsvar og kom fra godt på det, så det var vel forskjell. Vi begynner å nærme oss fjordsnivået. Det så lenge ut som at det skulle bli mange tomme seter i onsdagens kamp mot Levanger. Men da det i førkant hadde blitt utdelt en rekke gratisbilletter, ble det et greit oppmøte. Og dette er førmannen i klubben veldig godt fornøyd med. Det setter vi veldig stor pris på. Der har jo også denne avtalen fått med FVN og hjulpet bra. Vi har fått annonser igjen, og det ser vi. Vi sender også den kampplakaten ut til alle håndballag og setter den opp på sentrale steder i byen. Hege Sørensen er en av de trofaste Vipers-supporterne og har støttet laget gjennom de fleste hjemmekamp. Ja, det har vel kanskje blitt 4 eller 5. Og hva tror hun er grunnen til at de andre publikummerne har uteblitt? Det er litt sånn at når det går oppover, så kommer de, og når det går nedover, så blir de heller hjemme. Så med noen trofaste supportere og et nytt frisk blod i det administrative, er det ingen grunn til økonomiske bekymringer. Så langt har ikke økonomien lidd. Vi har jo styrket markedssiden med en
ny daglig leder nå i høst, og han gjør en kjempejobb. Så vi går fremover på den siden. Men vi kom fra et lavt nivå, så det er bare en vei å gå oppover. Dette var KTV-nyhetene. Mitt navn er Lasse Eid Berntsen.